Erik Follestad, 5-3 ble det seier til Frisk her på Jordal i dag. Ja, det ble det. Vi er ikke der vi skal være. Og i hvert fall ikke i tredje periode når vi må hente opp en nedmålt ledelse til Asker. Så er vi ikke i nærheten, vi skaper ingenting. Og det er ikke bra. Det begynte jo bra. Tok ledelsen etter bare 30 sekunder i første periode. Ja da. Første periode var helt ordentlig, andre periode er litt sånn rar egentlig. De skårer jo, ja de skårer vel 4 mål eller hva det er. Men alt i alt så er det alt for dårlig. Vi taper 5-3 på hjemmebane mot Asker. Asker er ikke noe dårlig lag det, men vi har høyere forhåpninger til oss selv. Hva er det som ikke stemmer ut på det? Nei, samspill da, vi skaper jo lite. Skaper ingenting, og så slipper vi inn 5 mål, da blir det tøft. Det har vært dårlig mot Lørenskog og dårlig nå, men dere klarer å riste det da dere fram mot lørdagens oppgjør? Ja da, altså det er lenge igjen. Det er ikke noe vi skal legge seg inn og dø, så vi må bare få en bra trening i morgen, og så er vi klare til lørdag. Og så må dere få litt bedre samspill i laget. Det må vi også.